Ja, hvordan formen? Jeg er sur. Mye over det nå, tror jeg. En halv kilo, eller tror du ikke det så mye? En halv kilo, kanskje. Ja. Jeg tror det bra. Jævlig digg mat. Det var bra, eller? Ja. Nå det 24, det over 24 timer siden jeg har spist nå, ikke det? Jo. Det må jo være, klokka nå 21 i norsk tid. Du slutta i går å spise klokka 6. Du venter jævlig lenge med å spise etter din vei. Ja, på grunn av hans rota litt hans styrvart, tror jeg. Aha, litt. Det skjabber jo hotellrommet, da. Ja, det skal bli gøy. Sikkert mange som har blitt drept der, tror jeg ikke det. Skal vi ta butikken, eller? Ja. Den er full i magen. Men en av de tingene som var jævla klønte her, det var vasken. Liksom, det en varm, og en kald. Den varme, den dritvarm. Den kalde dritkald. Når du vasker deg på fingeren, så må du liksom gå fram og tilbake. Dassen går ikke an å dra ned. Hva tror du? Jeg tror noen har blitt drept der, eller? Masse torturering i hvert fall. Ja, jeg tror det er sånn sado-horerom, ja, altså. Nå var det frokost. Grei frokost, da. Ja. Så litt kjøledæv ut, men... Så litt? Kjøledæv ut. Ja. Det egget der tror jeg er dødd av seg selv, altså. Ja, hva er, hvordan er følelsen da, Kim? Er det... Følelsen er på topp, den. Du føler det blir en win, eller? Ja, det ikke noen på, tvil om det. Hva er det tipper av? Hvordan er det tipper du avslutter? Det blir en form for knockout i første runde. Da er vi på jakt etter tannbeskytter. Mouthpiece. Skal Kim spørre om det er noen sportsbutikk her? Jeg går pelt. Men det går ned. Kikk ut. Den kledder du, altså. Jeg synes du skal kanskje bruke den på trening fremover, altså. Ja, du synes det? Ja. Blir den her, da? Ser jo nice ut, da. Jeg tror den der er i hvert fall 1000 ganger bedre enn de der, da. Ja. Has 21 fins, so a lot more material to grip back to the teeth. Mm-hmm. And then it has two materials as well, so it gets a really tight, perfect fit. So that's the best one. That would be the best one. Yeah. How much for £19? Det er ikke noe hemmelighet at mye av turen vår har bestått av å spise etter innveien, altså. Her er vi innom butikk igjen. Alt er like gøy, det er så billig her. Det er så ding ut, eller jeg vet ikke helt det. Hva er det for noe? Det er sjokolade. Brownies. Ja, det går å fylle på. Kai er i butikken nå skal kjøpe sin første is i England nå. Skjønner jeg nordmenn når vi kjøper den her nå. Du må jo på heftig diet når du kommer hjem, du. Ja, jeg må det, altså. Fitte! Første du gjør er å dra frem den jævla kameraen. Jeg må jo dokumentere det, da. Ja, hvordan blir det å sove med den der i natten? Ja, det får til å lukte kaffe, i hvert fall. Her er buret. Det er ESFF sitt 18. show, fikk jeg høre. Oi. Ja, hvordan er nervene? Er det bra så langt? Ja, helt greit.
Okay, we have bout number four, featherweight MMA bout, semi-pro rules. Kim Tinghagen, out of Valhalla Gym in Norway. Taking on Ed Robinson from Norwich Kickstop MMA. So your opponent's not here yet, so Kim, just go ahead and give us one of these poses like this. We'll bring you back up when your partner's here, okay? All right, next for bout five. So this is fine. If they go for the straight Achilles lock, there's no problem. But as soon as you put a bend in my knee, go for a heel hook, as soon as that bend comes on, if the guy taps, you're going to lose by getting disqualified, yeah? Because bending this knee to go for a heel hook's illegal. Yeah. So as long as the leg's straight, you can go for the leg lock, do what you want. If it bends, it's not given the rules. Oh, can I go for the corner? I don't think they're strong up now, so I Yeah, klar igjen. Hæ? Er ikke sulten? Nei, det synes jævlig mye. Ikke se dette å se noe særlig, men det ser bra ut. Det føles bedre nå, eller? Ja, det ser ikke jeg har gjort, men. Ok, skal vi begynne å skifte litt? Bra, Kim, kjør switchen!
Kjør, prøv å dra inn hos H&M. Eller bare crossface eller annet. Nei, crossface. Sånn der, Kim. Kjør, dra den, dra den, dra den. Kjør, bra, Kim. Veldig bra. La han jobbe der. Han kommer til å bli sliten. Det der er ingenting. Bra, Kim. Nå må du prøve å snu det rundt. Crossface og dra huet hans opp. Kim, dra huet hans opp. Tre minutter. Tre minutter, da. Två har gått, två kvar. Kim, det er to minutter igjen. Prøv å sirkle ut, Kim. Prøv å snu det rundt. Hvor jobber, Kim? Prøv å ta det, prøv å ta det igjen. Ta det ikke, Kim, da! Hold på den, Kim! Hold på den! Du holder på den, Kim! Og hvis du slipper nå, så tar du rett over på ryggen hans, Kim. Så det. Den er bra. Hold den så lenge du kan! Han er ute, Kim! Han er ute! Dra! Fortsett å dra! Bra, Kim! Faen, så bra! Keep the applause coming for our two fighters, please, ladies and gentlemen, thank you. Ladies and gentlemen, winner of bout number four, which is a semi-professional featherweight MMA bout, by rear naked choke, Kim Ting Horgan! Hvordan føles det av rear naked choke første runde? Ja, det føles som her. Jævlig bra, altså. Seriøse spark og fy faen. Jeg hadde håpet på knockout, men ja, du kunne knockout på en annen måte, da. Han var jo ute, da. Han ristet som et aspeløv, han var jo ordentlig ute. Ja, men den der, det sparket som jeg kjørte ut. Ja, det var dritbra. Jeg gjorde det bare helt automatisk i huet mitt. Jeg tenkte ikke. Jeg satt bra, han ble lurt. Ja, han ble da. Vi var redd, liksom, så... Men traf jeg i garden sånn? Ja, litt halvt. Halva foten litt igjen. Check, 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 check. Ain't nothing stopping this murder in this metropolis. I represent the poor and propolis corner monopolist. The pessimists outnumber the optimists on the block and this coppers. They got